Han bare filmer der han Ja. Hva kommer jeg til? Mayday, mayday. Da jeg på tur ut i terreng der det visst nok skal være fire bjørner. Geir har vært veldig skept, og jeg har tenkt at ok, jeg lar han vel. Og vi er heldigvis havnet her, så får vi se hvor det går. Ikke visst, frem med lyd. Ja, det har gått greit til nå. Får du til bjørnen? Jeg hadde en liten happening i sted med han. Ruffen da han eksploderte i hyren i grot her. Nei. Jeg tok den ro og stilte meg opp og ventet. Han gikk litt stresset. Men jeg roet det. Det visste jeg at det gikk jo greit. Du må ikke begynne å prøve alt her.